Við kunn öll tæna Jesus, við kunn öll vera við að kunngjöra með gjelja, fortælja um mennsinu Jesus. Og þeir að átala matum við kunn gjöra það bara, við að vera gesta blúi. Hei, hjertelig velkommen til verkflæs.fo, það er Dina Norberg, som sitter på hennar. Og i dag, så får jeg at byrja aftur på Filippe Brav. Vi heter første video som tar seg opp. Att några personer så väl om det kan att det gänger gott. Jag får inte alltid ta så lunge så att det blir en stort video. Men vad kan du få det viktigaste fram? Versionen som vi får ta som idag är i kapitel 4, vers 8-3. Bröver mina som jag älskar och som är lunges efter. Glädje mina och kranser mina. Stande till så är fast du i herran tid älskar mig. I vård ju av min jag och sen tycker jag av min jag att vara samsint där i herran och jag tar bygget. Til om vi to, som rødlom bærsnavnet Sinsikus, kom til meg til hjelper, til jeg har strutt sammen med meg i evangelien, og som leis klemens og hine vi har arbeidt sammen med meg, teg for en nøvn stand i bøg og løsens. Og i underførende videoen så har vi tås av syndrom, at vi er av fyredømme, vi da sværende kontroblom spørningen, og med landa hver glede en strykvande kjem fra. Vi tar også en tål som måne med navn kristen, til som kallet seg kristen og sånn kristen. Og hvordan kristen skal bryre seg et? Hvordan øyre bryre seg et av røtten? Og så tar vi også en vøn og borgerskap en strykvande. Vi snakker om hvor god frelser dere. Og i dag så får jeg til tål seg syndrom at jeg er holdet fast og har semje over under kristen. Hvordan vi kunne gjøre på etter klantrøst? Og hvis jeg tog seg løser og tog litt i dag, så er det tog at jeg har en operasjon i februar i måneden, og jeg får ikke alltid så jævlig godt snakke, men røyne gjør mitt beste. Og ofte blir jeg trøtt i måneden nok så kjøtt, så dette blir en stort video. Men jeg vil at jeg kan få opp på sjøret snill. Så først hit jeg ut etter vers nummer 8. Her kaller Paulus til kristne nekvøkernøvn. Medlanda brøver synner, glede synner og syn krans. Hvor kallar Paulus til glede og krans syn? Jo, til det stendre bøyplene at vi skal få løn for å ha lagt under mennesket til Jesus. Og vi får løn for alle til tænastene vi tar gjørt for Jesus her i hjørne, enda at gjøre at mennesket glas av vattnet. Så for å ta som vers 2 og 3, om jeg ser her kvinnerne som har vært klandrast. Det stender om disse kvinner at det er du samstarves trobelager, men vi vet ikke hvor. Og Paulus etter disse kvinner om å være samsintere i herren. Det er således at vi som kristen, vi kunne ikke være samt om alt. Det er en samlegge at vi som kristen kunne ikke være samt om alt. Som til dømes kvinnelige gardiner skulle være og i samkomne, eller hva sted er servietter man skal hava. Vi har jo alle egne stil og alle egne smak, så vi kommer alltid å være ensamt om noen ting, om løsens vidskifter. Men vi kunne godt velge å slippe sånne tødningerleisene, troblagene, spørningene, og være samsint i herrene, for hans er skyld. Så hvis jeg er god, Jesus kan være ærder. Og Paulus blir en som man kaller sin tige, kommer at tømme til hjelper. Og Emma's bøybskøy som er brudje, altså det er flyttbrave, sier at her at onke du tar i tvei for klantrast, så kan det godt være en god løsning at en tredje personer kommer og hjelper dem om. En tredje personer som er øyheftor og andal av byggven. Og da er man hjelper øren som klantrast, så er det tydningen vil at man ikke kommer ved sin egen raven, men at man kommer ved gods løsning, altså at man søker god om hjelp og bruker bøybna, er hjelp av dem som strøyest. Og et annet avhåver som vi leser om disse kvinnerne er at Paulus sier at her struer sammen ved hånden og i evangelien. Hette var ikke kvinner som ferdes altså rundt alle sammen og lærte som Paulus, altså ikke. Her kom gjørte evangeliet via vi er gestabler. Vi er vidtja høym, vi er lærer unge kvinner og bøden, og så talte der Paulus i annen hånd. Og Paulus sier at her er vi er kunnje evangeliet. Og det er bare oppmuntrende for meg å ha det å høre at vi har hjulpet øren, eller vi har vært gestet blod, eller vi har lært det som jeg har lært, lært under til jeg. Ved å tjene trobarn, så kan jeg være vi, at kun gjøre evangeliet til alle gjør, og tror det er størst.
Svo hættur allt það sem ég heitil dykkunni í dag, vel að kunna vera uppmuntrandi og kannski að þið fengið nekkur gullkotn að vera nón terónið og að mell annað með því að það mann klandrast, kannski að kann að fóa umhverjan tríja persóna hjálpa sér að lausa tingin hjóp og fyrir þannig sem bjóða sér sem hjóp, kannski að tlutningi er við sem minnast til að mann ekki kemur sin eignu rafum, menn með svo ekki góð hjálp, því þið er absolutt ekki nefnt að uppklara nekkur sem er nekkur er óklar. Og slúk sig öllinni til að við kunna öll tæna Jesus, að við kunna öll vera við að kunngjöra með gælja, fortælja um mennsinu Jesus. Og það er öll tala mat að við kunna gjöra það bara. Við erum gesta blúi, við að vera góð við okkar flokkskamarater, okkar arbeidsfélagar, við að dæla okkar á Facebook, eða hvað það kan vera, það er ekki ofta. Og að vitna fyrir tæmum, ég er allir hér svo nekkur matar í dag. Her vi kan fortelle om mennesken og Jesus, og at man god hjelp av ham, er vi raskere til det. Og også, som nevnte, stod det en trobarn. Så ja. Takk for at du tok deg i etter en video nå, og hvis du ikke har ho, jeg synes jeg flere videoer, så har vi 2 hos på tilbake her. Til over at det er et mer seriøst video, hvis du har ho. Hva var det som gypere i Bibelen og i et evne? Og da nere et stortlig video, kanskje det er hun at hittet rundt sin stortlig og bøtt nå, og også kanskje ikke et så veldig seriøst og tromt video som hun er alltid gjett til deg. Takk for at du hittet vi, takk for at du er så trofast at følger meg og oppmuntrer meg. Og ja, og hvis jeg ikke vet ikke om noen til denne video, at like det, døyla det vi tikkert rett for, så hun også kan få godt av deg. Og minst jeg skal følge deg på Facebook og YouTube. Instagram så är det att kunna söka ta i ett nytt video, ett vers eller uppslag av bloggkursen. Bye!